Kjendiser, de sier jo altså så mye dumt, også om korona, så vi har valgt ut det verste, rett og slett. Se på deg. That's the thing about COVID-19. It doesn't care about how rich you are, how famous you are, where you live, how old you are. It's the great equalizer. And what's terrible about it is what's great about it. What's terrible about it is it's made us all equal in many ways. You've seen these basketball players say like, yeah, I have the coronavirus, but I don't got no symptoms. And it's like, so how the fuck am I supposed to know when I'm supposed to like get tested for it? Y'all niggas is playing with me. Cause y'all not really saying what it is. And it's like, all right, so tell me what it is and what it ain't. I'm starting to feel like y'all niggas is paying niggas to say that they got it. And if y'all are paying niggas to say that they got it, pay me too. Pay me too, okay? It sounds like a bunch of bullshit. I'm sorry. But like, it's a virus. I get it. Like, I respect it. But at the same time, like, even if everybody gets it, like, yeah, people are gonna die. It's just terrible. But like, inevitable? Vanessa Hudgens? Sorry, for jeg er så... Har du ikke fått med det der? Nei, jeg er så High School Musical-fan. Så jeg bare... Nå så jeg Gabriela Montez bare sitte der og bare sånn... Yeah, people are gonna die, and it's just gonna happen, and I respect the virus, but... Altså, hva skjedde med Madonna i badekaret, som sitter der og ser som hun prøver å trykke ut siste delen av hemoroiden sin, liksom, og bare oh, it's an equalizer, it doesn't care how much money you have, how much who you are. Og da blir jeg veldig sånn, det skulle covid ha tenkt på, må ikke ta oss som har følgere. Nei da, hva tuller. Men du gjorde meg oppmerksom på, han der gøyale Dalton Smiley, som gjorde narr av kjendiser i koronakrise. Andre kan jo få gleden av å se det gøyale du fant på internet. Se på deg. De trenger å se det. Hey everyone, I just wanted to hop on here really quick. I know it's been a really rough week for everyone, me especially. I had to pick up and leave my New York City penthouse because of Corona. Currently, we are at my mansion in Calabasas. It's only 20,000 square feet and we are really roughing it out here. The bowling alley broke on Sunday. The ice skating rink has melted. We can't get anyone out here to fix it because everyone is on a shelter in place order, which is ridiculous, but needed, I guess. So we've had to get really creative with keeping ourselves busy. And, you know, I just want to tell everyone to hang on to hope because we are all suffering out here, okay? Stay inside, stay safe. Remember, you are not alone and we will get through this together. Altså, det er det gøyeste som finnes, men det er grunnen til at jeg elsker den. Det er så sant, Morten. Det er så provoserende. Det er så provoserende å se kjendiser som sitter i det på det 44. badet i det gigantiske mansion deres og er sånn oh my god, I just hope you're okay and we're self-quarantining now, så er det sånn ja vel, altså dere har kino, badebasseng, tennisbane, basketballbane, dere har 44 kjøkken, dere har 17.000 biler, og dere har acres, dere kan jo løpe, dere kan jo teste ha mila på tomta deres. Skulle jeg hatt mila på den verandaen min, så måtte jeg løpt fram og tilbake til Turid 78.000 ganger. Jeg blir forbannet. Altså selvfølgelig, de kan få COVID-19, det kan de. It's a great equalizer, som Madonna sier. Men det er bare sånn, ikke sitt på kjøkken og bad og vær, liksom, bare hold kamera tett opp til deg, sier bare sånn, I'm thinking about people, I donated some money, let's stay inside. That's it. Det er helt enig med deg, Vegard. Men heldigvis må vi huske på at det finnes en del kjendiser som har gjort ting bra. Jeg tenker Donatella Versace, hun ga jo bort $200,000. Blake Lively har gitt ut masse penger. Det er jo Britney Spears som har jobbet masse med det. Rihanna har gitt helt sjukt mye penger til forskning på COVID-19. Så det finnes jo heldigvis noen kjendiser som også gjør noe bra, selv om veldig mange av dem sitter inne i mansion sin og klager over at vi alle er i samme båt, som vi strengt tatt ikke er, med tanke på Nei, for det at vi har det litt bedre. Ja.